Så da har vi Andreas mot Magnus her. Andreas i svart gi, Magnus ungt lovende talent i hvit gi. Så Magnus er litt trøbbel akkurat nå, prøver å få beina inn i spill igjen, som Andreas blokker perfekt. Magnus prøver å sette opp en butterfly guard. Andreas klarer å holde hoftene lavt og bli kvitt den første hooken. Helt perfekt fra hans side. Magnus gjorde det eneste rette, han prøvde å blokkere Andreas et grep mot hodet, men Andreas litt for raskt kommer under hodet, og da blir det også automatisk mye bedre kontroll. Magnus nå kommer til å prøve å løfte opp den bakerste foten til Andreas for å prøve å komme tilbake til lukka guard, noe som Andreas selvfølgelig er klar over. Andreas velger å bytte posisjon, følte han ikke hadde suksess med den halvgard-posisjonen som var i, så nå prøver han å gå over til mer en smash-passeringstype. Og med litt tålmodighet her nå, så er Andreas fri, så han har perfekt recovery fra Magnus, men også veldig tålmodig spilt fra Andreas på topp her. Det er veldig lite som unngår at Magnus nå har fanget en mant. Magnus leter etter underhook, alltid lurt når vi blir passert, enten fra sidekontroll eller halvgard, alltid har underhook. Andreas kompenserer med at han ikke har underhooken, må gripe nederst albu, prøve å holde Magnus så flatt han over hodet kan. Magnus har lagt litt mer space bakover for å få komme seg enda mer opp på magen og få knærne inn. Men det er ikke alltid så lett når man har masse press på seg. Så Andreas gjør det eneste riktige, prøver å få beina til Magnus vekk fra seg, sånn at det er vanskelig for Magnus å få komme tilbake til guard, men han kommer seg løst, perfekt. Dette er en tung kamp. Andreas prøver en choke, men Magnus ser den og blokker det med nød og neppe, mer reaksjon enn teknikk. Andreas prøver å sette opp en papirkutter-choke her, men igjen Magnus rutinert, tross for at han er så ung som han er, skjønner hva som kommer og blokker sistearmen til Andreas. Veldig bra Magnus her. Klarer å lage litt rom. Nok til å få beina inn i spill igjen. Veldig bra bevegelse av Magnus der. Går til turtle, offrer litt av ryggen, men kommer heldig ut av det. Så av og til må man gi litt for å få litt. Det var akkurat det Magnus gjorde der for å komme ut. Men det havner litt bakpå fort. Ser etter en armdrag. Og tilbake til knee shield. Så vi ser her at Magnus hele tiden henger litt bak, og det er fordi han ikke klarer å få beina sine inn foran Andreas. Så da blir det også en veldig hard kamp for Magnus. Men kommer opp en single leg. Hvis han nå fortsetter til sin venstre med å kutte ørene, så har han en sjanse for nedtagning, men rett fram så er det vanskelig. Bra kontering av Andreas. Magnus må prøve å få begge beina inn i spill. Der! Det er perfekt. Nå har han sjansen til å sette opp en guard. Og få en liten pause av en lasso guard. Perfekt. Perfekt, tenkte Magnus. Hvis han får satt opp den her, så hadde han fått en liten pause. Men igjen, Andreas, det lille halvsekundet foran. Det er jo det som avhører mye av kampene. Den ene er litt mer returnert. Ser hva som kommer. Klarer å stoppe garden til Magnus før den kommer i effekt. Med hemmeligheten til mye bra brassutsu. Prøv å ta bort angrepene eller forsvarene til motstanderen før de kommer. Gå for en triangel. En av de teknikkene vi har trent på det siste, triangel fra sidekontroll. Gøy å se at han prøver det i match.
Nå har han fått satt opp en veldig høy mount. Nå ligger det og lurer en armlås her. Det er bare et tidsspørsmål. Andreas er veldig rutinert. Prøver å sette det opp så tight som mulig før vi setter oss tilbake. Det er eneste riktige. Veldig rutinert. Og da blir også avslutningen mye, mye lettere, sånn som vi ser der. En vanlig nybegynnerfeil hadde kanskje vært å kaste seg bakover, håpe på at det går. Men Andreas, veldig metodisk og rutinert, setter opp med masse press, og så blir avslutningen lett. Posisjonen er nå snudd fra det vi står i sted, hvor Magnus var i singleg og Andreas var i singleg, og der er tiden ute. Veldig bra kamp av begge to. Andreas trakk det lengste strået denne gangen, men ypperlig innsats av Magnus. Veldig bra.